I denne videoen skal vi se på hvordan vi halverer vinkler. Det ligger litt i ordet å halvere en vinkel, altså dele en vinkel i to. La oss først se på denne figuren her. Her er et kvadrat som er brettet langs diagonalen. Og vi har halvert denne vinkelen her, som var 90 grader. Nå halvert til å bli 45 grader. Skal vi se her. Der kan vi jo måle, selvfølgelig, og sjekke at det er riktig. Og vi ser at den er 45 grader. Det er litt skjevt på den, sånn. 45 grader. Ta en ny figur. Her har vi en trekant som er brettet sånn at de sidene kommer helt parallelt. Da har vi altså halvert den vinkelen her og laget to nye vinkler. Og vi kan se også her at, hvis vi klarer det, at den hele vinkelen her var 45 grader, som vi ser her. 45 grader der. Og da halve vinkelen er da 22,5 der. Så den er delt i to. 22,5 pluss 22,5 blir 45. Så har vi halvert den. Og deler den nøyaktig to like deler. Hvordan gjør vi så dette i en vinkel på et papir? Her kan ikke vi drive og brette den sånn som vi har gjort. Her har vi en vinkel på 80 grader. Den er målt og tegnet med en gradskive. Den er på 80 grader. Vi ser den innerste der. 80 grader. For å halvere denne, så må vi ha et nytt punkt her, et eller annet sted, så vi kan trekke en ny linje. Og det punktet må være like langt fra det, den linjen og den linjen, så like langt fra. Så hvordan gjør vi det? Jo, først så må vi ha passeren, sette den i sentrum her, i spissen på vinkelen, og så marker vi av der oppe, og så dårlig. Så, nå har vi to punkter. Et punkt der, og et punkt der, som vi kan starte med. Da setter vi passeren i de to punktene først der. Så velger vi en passeråpning. Lager en bue her. Og så velger vi samme passeråpningen og setter i der, og lager en bue sånn at de to krysser hverandre, de to strekene. Når det punktet der, som de to strekene krysser i, de er like langt fra hvert vinkelbein her. Det var det vi ønsket. De er like langt fra. Og da har vi det punktet vi trenger for å lage en ny strek. En ny strek, da trenger vi to punkter. En rett linje er en linje mellom to punkter. Sånn. Da har vi delt den i to like store deler. Da har vi 40 grader der, og 40 grader der. Da har vi laget en vinkel på 40 grader. Da har vi halvert den vi hadde. Vi kan sjekke at dette stemmer. Med gradskiven. Gradskiven får være fasiten vår. Og det stemmer. Det er 40 grader. Det ser vi der. Så sånn gjør vi det når vi skal halvere vinkler. Og det gjelder alle vinkler. Her har vi laget en 90 graders vinkel av 180 grader. En halvsirkel. Da har vi satt passeren der, der, funnet et nytt punkt der, og så lager vi 90 grader. Her har vi tatt en 90 graders vinkel og laget om til to 45 grader, 45, ved å sette passeren der og der,
få et nytt punkt der, og så trekker vi den. Her har vi tatt en 60-graders vinkel og laget to 30-graders vinkler. Så er det 30 grader vi ønsker, så passer den der, laget et nytt punkt der. Ønsker du å vite hvordan du lager en 60-graders vinkel, så er det laget en egen video om dette. Og her har vi gjort en spesiell ting. Her har vi laget 135 grader. Da har vi først laget en 90-graders vinkel ved hjelp av å halvere 180 grader, som vi så her oppe. Så har vi laget en 45-graders vinkel her, på den siden. Så har vi plusset den pluss den blir 135. Dette her er noe du må øve på. Halvering av vinkler er noe du kommer til å komme tilbake igjen til i skolegangen din gang etter gang, år etter år. Så dette må du øve på. Lykke til!